gikk inn på tredjeplass. Så bra. Kjempebra. Det er Tone som har andreplassen, er det ikke? Nei, Malena. Malena? Så bra. Ja. Det er jo kjempebra. Redd Frida tar min i hvert fall. Jeg er jo helt nervevrak. Kan ikke ri i begynnelsen. Det er jo helt forferdelig. Jeg vil heller ri i slutten. Da kan jeg heller bare stå og chille hele klassen. Skal du ri i neste klasse også? Nei. Jeg satser på at i slutten av året kan jeg prøve meg i 90. Håper i hvert fall det. Hvis det fortsetter sånn som det har gjort nå i hvert fall, så får vi se. Fint klart. Livsdrivende. Ja. Jeg synes det. I hvert fall de låge som har vært dette stevnet, eller i hvert fall den i går var jo skamlåge. Snille bomma. Ja. Det gikk førsteplassen.